been searching. And the elders, they've been holding you back. Det jeg gleder meg mest til Horizon er nok å løpe rundt og kunne bare se på verden de har skapt. Jeg gleder meg kjempe mye til å finne ut av hvem Aloy er. Hva er bakgrunnen hennes? Det er jo en av de store tingene med historien dem, så er å finne ut av hvor kommer hun fra. Hvorfor er stammen så imot henne, og hvorfor er hun cursed og alt sånt her. Så historien og egentlig hele spillet gleder jeg meg til. PS4 for the players.